Som jeg forventet, så velger Kolbein her å bruke Paladin-dekket sitt. Så får vi se hva han bruker i dette dekket. Ja, jeg driver og går inn på den da. Interessant her. Han bruker Sword of Justice, faktisk. Så det virker som dette er et ganske aggro dekk, men det kommer også til å være bra for å deale med for eksempel Clockwork Gnomer, kanskje. Dersom, ja, jeg ser også Humility har vært på banen, selv om han velger å legge den fra seg. Det er jo et litt spesielt ballindekk, litt off-meta, kan man si. Kodo også, som spiller Humility i Kodo-kombo, som var veldig populær da Control Paladin sist var på høyden. Ja. Ja, men i den gamle Control Paladin-dekket så ville man holdt seg langt unna Sword of Justice. Definitivt. Det er jo det som gjør dette så merkelig. Hadde det bare vært minibåt, Belcher, Kodo og Humility, så ville det sett ut som et ganske vanlig sånn gammeldags set på en måte. Men ja. Sword of Justice gjør jo at man kan lure på om det er litt spesielt. Og sannsynligvis er det en tanke om en slags Sword of Justice Master for Battle-kombo. Jeg er ikke helt sikker på hvordan det funker, i og med at Master for Battle gir å fjerne våpenet ditt, men jeg tror du får buffen før du erstatter våpenet. Jeg vil tro det, jeg også. Ja. Sword of Justice er alltid ganske snill med at alle minions som blir summona i det hele tatt får buffen. Det er et ganske snill kort, sånn sett. Vi ser også Holy Light. Det er jo et veldig techy kort. Det er jo tydelig at dette er et deck som er laget for turneringsplay og for anti-agro-play. Ja. Sword of Justice kommer jo faktisk veldig godt med her, primært som et faktisk våpen å angripe med. Vanligvis bruker man det jo nesten ikke å angripe med. Man vil jo helst ta buffen så mye som mulig. Men han prøver å bruke det her til å bli kvitt i veien-skilet, som gjør et ypperlig bruk for det. Det som er synd er jo nå at han får mistet skilet i den minibotten sin til en 2-1. Og den 2-1 var jo alt på til gratis, fordi at Kjex spilte MechWarper, så det føles jo ekstra bittert. Kjex sitter med... Og her har Kjex mulighet til å spille hele... Ja, han har jo en all-mech-on. Og han virker ikke redd for å møte en Consecration-lignende. Det trenger han heller ikke å være, med tanke på at alle disse minionsene... som har en verdi stort sett, har mer enn 2 HP. Ja, dersom Kolbein bruker runden sin på Consecrationet, så får han tatt ut 2 minions, men til gjengjeld bruker han hele runden sin på det, og Kjex får bevare tempoet sitt, og begynner å fryse ned Kolbein i tillegg. Så Kolbein er tvunget inn i Aldor her. Aldor er 3-4 droppet, det er også et godt valg. Får en 4-4 Aldor, som jo kan deale med minst 2 threats på brettet, eventuelt Cogmaster plus Zero Power, og det blir nok sannsynligvis det sistnevnte. Men han velger også Humility. Det er alltid en litt merkelig interaction, fordi at Cogmaster har jo en persistent buff som skal gi ham pluss 2 damage når det er en mech ute. Og på de fleste andre sånne kort så fungerer ikke Humility, men akkurat Cogmaster så er visst tidssetsene litt merkelige. Det virker som om Kolbein her faktisk klarer å redde seg inntil videre. Og dersom han får ut Sludge Belcher og Kjex faktisk velger å bruke Fireball på Aldor Peacekeeper her, så denne Sludge Belcheren kommer til å bli utrolig vanskelig for Kjex å fjerne. Definitivt, han blir nødt til å trade inn så godt som hele brettet sitt. Ja, med buffen blir jo faktisk hele brettet sitt for å få ut den. Eventuelt 3 minions og Hero Poweren, men da får du jo fortsatt den, som da blir en 2-3. Liten sak. Du kan se om han får noen brukbar spare part her. Han har i grunn 3 ganske ubrukelige spare parts i den situasjonen her. Det er jo 3 spare parts du kan bruke til mye gøy, men det er nok de mer control-heavy spare parts han sitter på her. Han vil nok heller sette pluss en attack, eller en swap health, eller lignende. Ja. Så nå sitter han på 3 kort som han ikke egentlig kan bruke til noe særlig konstruktivt, fordi taunt er ikke egentlig så brukbart som aggro. Health er forhåpentligvis fint, men ingen av tingene kan få mer health enn det Sludge Belcher kan deale damage på uansett. Og cloaking er heller ikke så aktuelt i den situasjonen her. Og her virker det som om Kolbein faktisk har klart å få kontroll i denne matchen. Og jeg vil tro at det er ganske vanskelig for Kjex å komme seg tilbake etter dette. Ettersom Holy Light kan komme ut når som helst der, og sett en ordentlig stopper for aggresjon til Kjex. Det som er sannsynlig er vel også at Kjex ikke tenker over eller vet om Holy Light, for det er jo et veldig uvanlig kort å spille, så det er jo mulig at han spiller litt i overkant aggressivt, fordi han håper på å kunne få noe face damage til å ta han ut, og så kommer Holy Light ut, og da innser han at det går ikke. Dessverre for Kjex her, så har han ingen mechs på boardet til å bruke Goblin Blast Mage. Nei, jeg tipper han er nødt til å spille Blast Mage uansett, bare for å få ut på din. Han kan på en måte ikke gjøre ingenting. Det må nok bli Hero Power pluss Blast Mage, men det er jo et svart play, og det tror jeg er et play som Kolbein ikke gjort å se. Samtidig så har ikke Kolbein noen veldig effektive svar på det, hvis han gjør det, faktisk. Kolbein har Kodo og Acolyte, og ingen av de får gjort noe på brettet akkurat nå, sånn som det står. Han velger jo ikke spille Goblin Blast Mage her, og det
Det kan være det riktige valget, egentlig. For jeg tror egentlig at Kjex har gitt opp tanken på å prøve å rushe ned Kolbein. Det kan virke sånn etter at han droppet Holy Light, tror jeg Kjex syns jo at dette kommer til å dra ut litt. Han er nødt til å ta det litt sakte, prøve å vente på å få value for det. Tror han antageligvis venter på å kunne spille Archmage Antonidas, som han antageligvis har i dekket, og bruke Conceal på den for å kunne få consistent fireballs. Ja, jeg tror vi har en litt merkelig bug på gang her. For midt på skjermen så har vi en piloted shredder med 0 mana og 0-0 i stats. Som har da må du gå ut og inn. Oi! Her får faktisk Kjex Doomsayer fra denne piloted shredderen. Ja. Men Kolbein velger å ødelegge denne enkelt og greit med Stampeding Code. Ja, jeg skal bare kjapt reconnecte til spillet i og med at vi fikk denne buggen, men får du prate etter det. Og der får faktisk Kjex Archmage Antonidas. Og det virker ikke som om Kolbein har noe direkte svar på dette. Nei, det som hadde vært kjekt for Kolbein nå var jo med, ja, med stealth og greier. Da er det rett og slett vanskelig for Oi. Kolbein trekker Guardian of Kings nummer 2. Ja. Dersom han ikke hadde fått en taunt eller en heal her, så kunne faktisk Kolbein ha finishet, nei, ikke sjekket, så har finishet Kolbein denne neste turnen. Det stemmer. Du kan jo spille double fireball hvilken som helst runde, så lenge du har Antonidas ute. Men han får healingen, og da sitter han egentlig med et ganske sterkt board i Kolbein altså. Så det er mulig at, ja, det er bare mech-dependent kort her, og ingen mechs. Det er jo selvfølgelig alltid kjipt når du er mech-mage og ikke få mechsene, men bare kortene som trenger mechs. Jeg tror Kjex her teller opp hvor mye Kolbein har på boardet sitt, og ser hvor lite han kan la han beholde. Ja. Og bare prøve å gå for face med resten av damagen. Fireball på Guardian er definitivt et bra player. Spørsmålet hans nå er om han skal fireball ansiktet også, eller om han skal fireball en av minionsene. Han vil jo ikke få så mye value for å fireball en minion, i og med at han vil bruke 6 damage og deale maks 3 damage, da. Så han går for face. Kjex her har har han tatt en fireball til i dekket sitt, og det er det han håper på. Og dersom han topdekker fireball nå, så har han faktisk vunnet. Det er ingenting Kolbein her har som kan stoppe det. Kolbein er til slett nødt til å prøve å trade ut, spille boom og gå all in. Han kan selvfølgelig prøve å trekke en runde. Får en Novation Venture, han får en sjanse til å trekke. Hvis han spiller antik healbot, for eksempel. Jeg tror han prøver å trekke en hololight eller antik healbot, ja. Ja. Consecration, det holder ikke. Da kommer det ned til topdekken. Han må fjerne denne Archmage, men velger å spille Avenging Wrath først for å se hvor mye damage han kan få på disse. Håper på å få minst 2 hits på den, kanskje 4 hits hadde vært nice. Han får faktisk så mange hits som han kan drømme om. 6 hits går på Antonidas, og det er jo helt fantastisk når han kan trade min og sånn. Det betyr at han ligger veldig sterkt an og kan true lethal neste runde, så da kommer det ettersett helt ned til hva Kjex trekker denne runden her. Det kan hende at han også har Mech-Yeti. Han kan ta sjansen, han kan spille Mech-Yeti og Blast Mage og Hero Power. Håper at han viper nok board med det til å overleve en runde til. Sjansen er jo god for det. Åh, så der ja. Ja, det er jo et helt fantastisk bra. Det er jo fantastisk RNG. Det å ha den RNG'en der, det er ikke alle forunt. Og jeg tror Kolbein er utrolig bitter nå. Må se om han kan stoppe der. Aldur Peacekeeper er et veldig bra draw. Han kan Peacekeeper det. Men han får ikke fjernet begge disse. Og den Yetin kommer til å få lov til å deale 4 damage uansett, så derfor har Kjex lethal uansett sin turn. Ja, Pyromancer pluss Consecration holder faktisk. Det holder for å fjerne denne Yetin. Eller eventuelt kun Consecration her. Ja. Og da ligger nok en gang Kolbein ganske sterkt da. Det er, han er på en klokke. Time Rewinder er et utrolig bra draw for han her, for da kan han spille ut Aldor på nytt. Dersom det skulle komme en ny threat. Men samtidig kan også Kjex spille Blast Mages inn på nytt, dersom han skulle få lyst til det. Så hvis han trekker en mage nå, kan han, nei, mech, skal han spille en mech, eller angripe fjeset, time rewind det, og spille ut igjen. Og det har han tenkt og å gjøre, hvis tydeligvis. Hvis vi kjenner Kjex rett, så kommer han til å få 2 hits på denne Wild Pyromancer her nå. Det kan virke som det er det som er temaet for Kjex sine playserer, at det skal gå 2 på Pyron, eller 3 på Aldor. Da holder egentlig med 1. Men han får 2, der har du Kjex. Og det er utrolig nærme mellom de spillerne her nå. Dette blir nok runden som avgjør det hele. For nå er det vanskelig å se noen måte Kjex, nei, Kolbein kan komme seg ut av det på. Får equality. Han kan... Det er ikke nok virker det som, fordi han får ikke fjernet begge disse minionsene uansett.
Han kan spille Equality og sende inn Aldor i en av minisene, eller han kan spille Time Rewinder og spille ut Aldor på nytt og nerf i en av minisene, men han kan ikke gjøre begge to. Hadde han kunnet Derfor gjøre begge dette to, så hadde han overlevd til en runde til. Kjeks uansett neste turn. Det er det ingen stemmer. Måte hvor Colbank kan vinne denne matchen her på. Det eneste For... Colbank kan gjøre nå, er å... Det eneste Colbank kan gjøre nå, er å trade ut med Corpern, og håpe på at han ikke har en fireball, men han vet selvfølgelig at den fireballen er generert av Antinidas, og er så klar over at den er der. Han har telling på kortene, og skjønner at slaget er tapt.